Av Medina, Muhammad sallallahu alaihi wasallam har uttalt, og folk, uten tvil, den som straks vil bli befridd fra lidelsene og regnskapet på dommens dag, er den personen som resiterte drøssevis av salawat, av drode pak på meg i denne verden. Subhanallah, subhanallah. Altså så med kjærlighet lese drode pak på den hellige profeten sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala al-habib Sallallahu alaihi wasallam. Mine kjære svenske brødre, vi skal i dagens norske bjørn ta for oss et tema som omhandler noe vi gjør daglig. Altså samtaler, prat. Altså tungen vår. Det vi sier med tungen vår, hva det resulterer i. Er det noe bra, eller er det noe som er mindre bra? Får vi svar for det, eller får vi ikke svar for det? Får vi belønning for det, eller får vi ikke belønning for det? Er det bra, eller er det ikke bra? Det skal vi snakke om i dag. Og det er sånn at det er skrevet i Al-Qawl al-Badi at Sayyidina Abu Bakr Shibli Baghdadi rahmatullah ta'ala alayhi har sagt: jeg drømte om min nabo, og jeg spurte han. Hvilken behandling fikk du hos Allah Azza wa Jal? Han svarte: jeg sto ovenfor store vanskeligheter. Altså, jeg var i vanskeligheter. Jeg var til og med ikke i stand til å svare på spørsmålene til Munker og Nakir. Jeg trodde i mitt hjerte at jeg kanskje ikke har dødd i imantilstand. I mellomtiden hørte jeg en stemme. Du blir straffet for å bruke tungen din unødvendig i verden. Det vi får vite er at umoralsk og dårlig prat, hva kan det forårsake? At man kan dø uten imantilstand. Deretter kom dødsengelen mot meg. Men i mellomtiden kom en veldig pen personlighet med søt duft mellom meg og straffen. Denne personen, fikk meg til å huske svarene på spørsmålene til Munker og Nakir. Og jeg svarte tilfredsstillende. Alhamdulillah. Slik ble straffen trukket tilbake fra meg. Jeg spurte ydmykt den ærverdige personligheten: måtte Allah Azza wa Jal velsigne deg. Hvem er du? Denne personligheten som hadde pen og veldig fin duft, og så veldig pen og vakker ut. Han svarte: jeg har blitt skapt på grunn av din handling om å sende drode pak rikelig, og jeg har blitt tildelt for å hjelpe deg i alle vanskeligheter. Subhanallah, subhanallah. Aapka nami ay salli ala, har jagah, har musibat mein kaam aayega. Sallu ala al-habib sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah azza wa jal. Hvis en engel kan hjelpe oss i graven, i kraft av å sende drode pak rikelig, så kan mesteren av alle engler uten tvil hjelpe og velsigne oss. Uten tvil, subhanallah. Noen har med rette hevdet: मैं गोर अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा, इमदाद मेरी करने आ जाना मेरे आका, रोशन मेरी तुरबत को लिल्लाह शहा करना, जब वक्त नज़ा आए दीदार अता करना. सल्लु अला al-habib sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En velsignet helgen, rahmatullah ta'ala, av Khorasan, ble beordret i sin drøm å invitere tatariske nasjonen mot religionen islam. På den tiden var Dagudar Han, som var sønn av Halaku Han, herskeren. Den velsignede helgen, rahmatullah ta'ala, dro for å møte Dagudar Han. Han dro for å møte denne lederen. Og når han kom frem, ved å se på denne muslimske muballigh, som hadde skjegg og var en sann følger av sunnah, hva er det Dagudar Han gjør? Han han tuller og sier: fortell om håret på skjegget ditt er bedre
eller halen til hunden min. Denne setningen ville uten tvil ha vredet de fleste. Men siden den velsignede helgen rahmetullah ta'ala alayh var en klok muballigh, svarte han veldig høflig. Hva svarer han? Jeg er også en hund av min skaper Allah Azza wa Jal. Jeg er bedre hvis jeg lykkes i å tilfredsstille han med min lojalitet og hengivenhet. Ellers er hundens hale bedre enn meg hvis hunden din er lydig og lojal mot deg. Allahu akbar. Allahu akbar. Denne praktiserende muballighen, hva var det som var så spesielt med han? Dagens tema var jo var om tungen. Hva var det som var så fint med denne muballighen? Det var at han avsto alltid fra dårlige vaner, dårlige ting, som baksnakking, å finne feil i andre, bruke feil språk, snakke unødvendig. Men hva gjorde han? Han holdt tungen sin alltid opptatt med å gjøre zikrullah. Altså, han gjorde alltid zikr av Allah Azza wa Jal. Derfor hadde hans ydmyke prat, samtale, dyp innvirkning på hjertet av Dagudar Han. Allahu akbar. Altså denne lederen. Da han hørte Madni blomster, altså Dagudar Han, når han hørte Madni blomster fra den praktiserende muballigh, som svar på hans latterlige spørsmål, følte han seg flau, og han sa høflig, du er min gjest, så vennlig vær med meg. Allahu akbar. Allahu akbar. Og dermed bosatte han rahmatullah alayh seg hjemme hos Dagudar Han. Allahu akbar. Så han ble der. Og Dagudar Han, når han fikk mulighet til å ha denne muballigh hjemme hos seg, han pleide hver natt å dra til han muballighen hver natt for å sitte litt med han og snakke litt med han. Og han rahmatullah alayh, han pleide å veilede han til den rette veien med sin ydmyke prat. Subhanallah, subhanallah. Og denne muballighen, hans kontinuerlige innsats tok en Madni revolusjon i hjertet av Dagudar Han. Subhanallah, subhanallah. Den samme Dagudar Han, som tidligere var forpliktet til å utslette islam fra hele verden, hadde nå begynt å elske islam. Subhanallah, subhanallah. Dagudar Han omfavnet islam sammen med hele sin tatariske nasjon i hendene på denne praktiserende muballigh. Subhanallah, subhanallah. Han ble kalt Ahmed etter å ha omfavnet islam, og det er et historisk faktum at en grusom tatarstat ble til et islamisk imperium i Sentral-Asia på grunn av en muballighs ydmykhet. Subhanallah, subhanallah. Man kan lære mange Madni blomster fra denne hendelsen og fra denne muballighen. Så husk dagens tema i hodet. Måtte Allah Azza wa Jal velsigne han rahmatullah ta'ala alayh, og med deres velsignelser tilgi oss alle. Amin. Amin. Kjære islamske brødre, så du at enhver muballigh, hva burde han ha? Han burde inneha slike egenskaper. Altså alle islamske brødre bør inneha sånne egenskaper. Så disse Madni utfallene ville, disse utfallene som skjedde, de ville aldri ville vært vitne til om han rahmatullah ta'ala alayh hadde blitt sint. Hvis han hadde blitt sint når Dagudar Han spurte de latterlige spørsmålene, hadde han blitt sint, så var resultatet hadde ikke vært at en hel tatarsk stat hadde blitt konvertert til islam. Uten tvil. Det hadde ikke skjedd. Men hvorfor skjedde det? Fordi han hadde en ydmykhet, han hadde en høflighet, og han hadde en måte å snakke på. Subhanallah, subhanallah. Derfor, uansett, vi kan lære fra deg, uansett hvor sint noen får oss til å føle i det dagligdagse, om det er foreldre, om det er venner, om det er læreren, eller hvem det måtte være, så bør vi gjøre hva da? Vi bør ha full kontroll over tungen vår. Subhanallah, subhanallah. For til og med om det blir selv en vinnende situasjon, en samtale du leder,
og det går rette veien, så blir den situasjonen til et tap hvis tungen kommer ut av kontroll. Uten tvil. Det var høflighet av de søte ordene som oppnådde Dagodar Khan. Subhanallah. Hans verdighet og ære, som tidligere var en grusom person, til og med enda verre enn dyr. Her falah og kamrani, nærmi og asani med. Beshak, beshak. Har Subhanallah. bana kam bigड़ जाता है नादानी में. Beshak. صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Sayyidina Abu Sa'id Khudri radiyallahu ta'ala anhu beretter at når mennesket står opp om morgenen, så pleier alle hans kroppsdeler å smigre tungen. De sier, vær redd for Allah Azza wa Jal angående oss. Altså kroppsdelene sier til tungen, vær redd for Allah Azza wa Jal angående oss. Fordi vi er tilknyttet til deg. Hvis du forblir rett, altså tungen, forblir vi også rette, og hvis du blir skeiv, blir vi også skeive. Allah, Allah. Hva menes med det? Den velkjente mufassir Hakim al-Mu'ummad, Sayyidina Mufti Ahmed Yar Khan, rahmatullah ta'ala alayh, kommenterer i forhold til denne hadis. Hva sier han, rahmatullah ta'ala alayh? Under fordeler og ulemper, lettelse og komfort, vanskeligheter og sorg, og tunge, vi er tilknyttet til deg. Hvis du oppfører deg dårlig, vil det føre til at vi blir straffet. Og hvis du oppfører deg riktig, vil vi få respekt. Vær klar over at tungen er oversetter for tilstanden i hjertet. Så. Det du tenker, det er det som kommer ut med hjertet. Dens positive og negative sider uttrykker positive og negative sidene i hjertet. Virkelig, det er faktisk helt sant. Hvis tungen oppfører seg dårlig, fører det enkeltganger til veldig store ødeleggelser. Hvis man erter en med denne tungen, og han blir sint, fører det noen ganger til drap og massakre, bare på grunn av tungen. Og med den samme tungen, hvis vi uten tillatelse fra sharia sårer en muslimsk hjerte, sårer en annen islamsk bror, trolig er det synd i dette, og man gjør seg fortjent til Jahannam. Astaghfirullah. Så hvis bare folk hadde lært å bruke tungen riktig, kunne en person ha eiet et hjem i paradiset. Subhanallah, subhanallah. Hvis han snakker i samsvar med Allah Azza wa Jal og profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam sitt kommando. Hvis vi bruker den tungen riktig, så vil vi inshallah Azza wa Jal bli sterkt belønnet. Inshallah. På hvilken måte? Ved å resitere den hellige Koranen. Subhanallah. Gjøre zikrullah. Lese salat og salam. Subhanallah. Lese drode pak Subhanallah. på den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Og ikke minst invitere folk til det gode. Subhanallah, Det er subhanallah. et veldig viktig punkt. Invitere folk til det gode. Hva menes med det? Vi må tenke, alle som er her på Ijtima i dag, vi må tenke hvordan er våre sammenkomst når vi er med andre. Inviterer vi folk til det gode? Inviterer vi folk til å komme og be? I så fall, hva er belønningen? Vi hører ofte at vi må invitere folk til det gode. Så la oss høre i dag, med et smil om munnen, om hva belønningen er. For det må jo være et veldig stor belønning. Ikke sant? Subhanallah, Det er en subhanallah. belønning for å gjøre, du gjør en god innsats, du tar med folk til moskeen, du må jo få noe for det. Og tro meg, du får noe for det. Subhanallah. Hva får vi? Det er nevnt i Mukashafatul Qulub at Sayyidina Musa Qalimullah spurte Allah Azza wa Jal. Hva ville være belønningen for en person som kaller sin bror, forplikter han til å gjøre gode gjerninger, og stopper han fra onde gjerninger? Allah. Han ble svart, jeg skriver belønning for tilbedelse, for ibadah, på 1 år for hvert eneste ord. Og jeg vil heller ikke gi han straffen med helvete. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Nara takbir. Nara risala. Subhanallah, subhanallah. Hvor stor belønning er ikke det, mine kjære islamske brødre? Så dagens budskap var det med å bruke tungen riktig. Så vi hørte noen ting som kan forårsake ødeleggelser,
Og så avslutta vi dagens norske bjørn med en veldig fin avslutning. Om at hvert eneste ord vi sier, det blir hva da? Som det står her, på ett år med hvert eneste ord. Du får svar for tilbedelse, ibadet, for ett år for hvert eneste ord. Subhanallah, I subhanallah. en setning så er det kanskje 10-12-15 ord. 10-12-15 ord til års tilbedelse. Subhanallah, Veldig subhanallah. stor belønning. Vi vet ikke det i dag, men på dommens dag, når vi står opp, da skal vi inshallah azza se et veldig stort og fint hage hvis vi har gjort de gode tingene i denne. Amin, inshallah, inshallah. Så måtte Allah azza ha sin nåde over oss. Amin, Gi oss muligheten til å kontrollere tungen vår amin, og fjerne hardhet fra våre hjerter, amin, og ikke minst invitere folk til det gode. amin. آمين بجاه النبي الأمين صلى الله تعالى عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم.